Hva det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? I Norge er det norsk jo og samisk. samisk. Ja. Bare samisk? Samisk snakker de i Nord-Norge. Ja. Eller det er jo mange sånn urfolk i Norge på en måte som var her lenge før oss nordmenn da, på en måte, som snakker samisk. Kjenner du noen som snakker samisk? Ja, jeg kjenner noen som snakker samisk. Snakker samisk hjemme? De Vet du kjenner. Nei, de gjør ikke det, fordi de har ikke lært barna sine det. Så de snakker det bare med foreldrene sine, og barna forstår det ikke. Så hun kan samisk, men hun snakker det ikke i hverdagen. Dessverre. Og du? Nei, jeg gjør ikke det. Nei. Det er mange mennesker i Oslo som snakker samisk, Ja. jeg synes. Så kun samisk? Det er jo dialekter som har blitt mindre, da. Og nasjonal minoritetsspråk Ja, ok. som er anerkjent av den norske regjeringen. Usikker. Ja, jeg er usikker, jeg òg. Det er 4. Ja, Er det? 4 nasjonale minoritetsspråk i Norge. ok. Samme selvfølgelig. Kvensk. Å ja. Ja, ok. Har du hørt om kvensk? Nei. Ja, Nei? det har jeg hørt om. Ok. Kvensk. Lider på finsk. Ja, finsk Jeg og ler på svensk. finsk. Romani. Romanisk? Ja. Ok. Og romani, som snakkes av romerfolk. Ja, romfolket. Ja. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Det tror jeg De er vel i hvert fall et par tusen, vil jeg. Kanskje sånn 40 000? 40. Jeg tror ikke så mange. Du, Jeg tror kanskje sånn, hvis jeg skal tippe, så tror jeg kanskje sånn 6000 eller noe. 6000. Ja. I hele landet 6000. Ja. Ok. Eller hvor mange er det da? Litt flere. Ok. Ja, Litt flere, ja. Ifølge Store norske leksikon er det bare 16 000. Mellom 16 000 og 24 000 mennesker i Norge snakker samisk. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk. ja. Ok. Har du hørt nordsamisk? Ja, det er nordsamisk, og så var det en til, og det er de 2 største variantene av samisk. Da. Det er i hvert fall det vi lærte om. Det er nordsamisk, lulesamisk. Ja, det er også hørt. Lulesamisk, ja. Mm. Og sørsamisk. Ok, ja. Ja. Sørsamisk og lulesamisk snakkes av bare 10% Ja. av alle samiske språkene i Norge. Enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Jeg tror de er trua, fordi det er jo ikke vanlig å lære det på skolen eller noe sånt. Mm. Fordi, ja, før, for sånn 50 år siden, så fikk man jo ikke lov til å snakke det på skolen engang. Men ja, jeg tror at etter mange hundre år, så er det jo kanskje borte. Jeg vet ikke. Jeg tror også det er trua. Ja. Så du syns at alle samiskspråkene i Norge er truet? Ja, jeg tror det, men hvis vi hadde jobbet for at, eller flere liksom connecter mer med kulturen sin, da, at da kanskje det går an å redde det. Men jeg tror det er trua i dag. Og du? Hva synes du? Jeg tror også det er trua. For det er på en måte færre og færre som kan det, og det er jo ikke alle som på en måte lærer det videre til sine barn eller barnebarn. Så det er på en måte, for hvert år som går da, så er det jo færre og færre som kan det. Ifølge UNESCO er nordsamisk truet, mens både lulesamisk og sørsamisk er alvorlig truet. Ja. Umesamisk. Har du hørt umesamisk? Nei, det tror jeg ikke. Usikker. Umesamisk er forsvunnet i Norge. Å ja. Fullstendig forsvunnet i Norge. Dessverre. Mm. Så er du enig i at alle samiske språkene i Norge bør
beskyttes Ja, det er jeg og enig i. fremmes. Jeg er enig i det. Du er enig? Mm. Okay. Hvorfor? Nei, jeg tenker at alle språkene som fortsatt finnes, burde bevares, fordi det dør ut språk hver dag. Og det jeg tenker på som kunne vært en mulighet, er for eksempel om man kunne valgt samisk som et valgfag i stedet for spansk, for eksempel, da, på skolen, på ungdomsskolen eller videregående, for du lærer jo fortsatt et språk, et fremmedspråk, og da burde det på en måte, for eksempel i Latvia, så lærer de jo russisk på skolen, og da, hvorfor skulle man ikke lært liksom samisk eller noe i Norge, hvis man kunne velge det da? Jeg er veldig enig, og så synes jeg jo at samene hører jo like mye hjemme i Norge som nordmenn. Så, og i hvert fall siden de var her jo lenge før oss også. Så jeg synes at vi skal fortsette å bevare det samiske språket på samme måte som vi bevarer det norske språket da. Hva er det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Vi snakker bare norsk. Nei, vi har samisk. Ja, vi har Bare samisk? Ja, tror Ja. jeg. Vi har jo flere, men ikke sånn det på en måte. ikke som er liksom skrevet inn i loven da, at vi har det. Men det er jo veldig mange som snakker arabisk. Nei. Nasjonale minoritetsspråk. Ikke fremmedspråk. Ja, men da er det bare samisk. Samisk. Bare samisk? Ja. Det er egentlig samisk, kvensk. Ja, kvensk. Ja. Kvensk. Romani og romani, som snakkes av romafolket. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Kjenner du noen som snakker samisk? Nei. Nei? Jeg kan faktisk litt samisk, fordi min oldemor er samisk. Oldemor kan snakke samisk. Wow. Det er bra, det er bra. Så hvor mange mennesker snakker samisk i Norge? Jeg har ikke peiling. Vi vet ikke. De vet ikke. Nydelig det. Ifølge Store norsk leksikon, Ja. det er bare mellom 16 000 og 24 000 mennesker snakker samisk i Norge. Omkring 90% av dem snakker nå samisk, og resten snakker lille samisk. Ja. Og Sørsamisk. Sørsamisk, ja. Ja. Det er riktig. Alle samiske språk i Norge truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Ja, det er veldig mye av det samiske språket som har forsvunnet på grunn av andre verdenskrig, hvor de ikke fikk lov til å snakke samisk når de ble sendt til, hva heter den? Nei, ikke Auschwitz. Sånne skoler som de måtte sove på, så fikk de ikke lov til å snakke samisk. Internatskoler. Da ble det jo veldig mye utslettelse av det samiske språket. Ja, det er riktig. Ifølge UNESCO, nordsamisk er truet, sørsamisk og lulesamisk er alvorlig truet. Umesamisk. Har du hørt om umesamisk? Jeg tror det. Ja. Umesamisk i Norge er forsvunnet. Ja. Er du enig i at alle minoritetsspråk i Norge bør beskyttes Ja. og fremmes? Ja, det Ja. synes jeg. Vi synes det. Det er viktig å beholde mangfoldet av språkene vi har i Norge. Er du enig? Ja. Hvorfor? Fordi det er viktig å opprettholde kulturen. Ja, det er jo viktig at alle får lov til å være som de er, så det er jo viktig at kulturen fortsetter å være som den alltid har vært. Det er jo veldig viktig. Så at alle kan ha sin der de er fra og sånne ting. Hva er det nasjonale minoritetsspråk i Norge som er anerkjent av den norske regjeringen? Jeg vet ikke, men førsteinstinktet mitt er samisk, kanskje? Samisk? Ok, Ja. ja, selvfølgelig samisk. Ok, bra, kjempebra. Kvensk Kvensk? Ja. er vel et minoritetsspråk, tror jeg. Men Ja, kvensk. Samisk, kvensk
Har du lært om nasjonale minoritetsspråk på skolen? Det er tror jeg ikke, ikke som et konsept, ikke definisjonen i hvert fall. Jeg vet jo hva minoriteter er selvfølgelig, men ikke... Det er 4 Ok. nasjonale minoritetsspråk i Norge. Samisk, kvensk, romani Ja. og romani. Ja. Som snakkes av romanfolk. Ja, romfolk, ja. Absolutt. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Det Som, aner jeg ikke. hva mener man med å snakke samisk? Betyr det at de bruker samisk i husholdningen, liksom? Eller? Jeg tror ikke det er mange tusen det, altså. Aner ikke. Har du lært om på skolen også? Nå er det ganske lenge siden jeg gikk på skolen, så det kan hende jeg lærte det, men det er jo i så fall 25 år siden da, så Hukommelsen er ikke så god. Ikke husker. jeg husker ikke det, nei. Ifølge Store norske leksikon er det bare 16 000, mellom 16 000 og 24 000 mennesker i Norge snakker samisk. Ok. Ja, omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Ja. Har du hørt nordsamisk? Nordsamisk, lulesamisk. Ja, lulesamisk ja. og sørsamisk. Ok. Ja, sørsamisk og lulesamisk bare 10%. Kjenner du noen som snakker samisk? Ne? Nei, ikke kjenner. Nei, ikke det. Alle samiske språkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling på dette her. Nei. Har du? Det høres jo ikke bra ut, og jeg tviler på at de som snakker samisk, bruker samisk mye. Så, men jeg heller vil ikke... Jeg kan ikke nok om språk og i hvor stor grad de overlever, og hva som skal til at jeg tør å sette noe definisjon på hvor truet det er. Med bare 16 000 mennesker som snakker samisk. Da høres det ut som det er ganske alvorlig truet. Ja. Spesielt hvis 90% av det er bare én type samisk, så du står igjen med 10% av 16 000 som... Så ifølge UNESCO er nordsamisk truet, sørsamisk og lulesamisk er alvorlig truet. Har du hørt om umesamisk? Ja. Umesamisk i Norge er forsvunnet. Ja, faktisk. Er du enig i at alle samespråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja, det vil jeg jo si. Det er jo en del av kulturarven. Og du? Jeg har ikke tenkt på det før, men jeg er jo ikke... Jeg relaterer det jo til nynorsk, som jeg jo det ble brukt tid på at jeg måtte lære når jeg er på barne- og ungdomsskolen, som jeg synes var... Jeg vet ikke om det var den beste bruken av tiden. Og litt sånn på kanten der med samiske språket også, at selvfølgelig er det en del av kulturen, og å gå aktivt inn for å fjerne det vil jeg absolutt ikke. Men hvor kost-nytte ved å jobbe aktivt for å beholde det, det har jeg faktisk ikke tenkt på før. Jeg vet ikke helt om jeg er helt... Ja, det kommer an på hva det koster, rett og slett. Koster mange penger. Ja, ikke sant? For å fremme språket. Som nynorsk. Ja. Du tenker at vi bør støtte minoritetsspråk? Absolutt, til en viss grad. Det finnes mange andre ting som vi også burde støtte, absolutt. Men jeg ser ikke noe negativt i å støtte minoritetsspråk i Norge også. Hva er det nasjonale minoritetsspråket i Norge? Er det samisk da? Jo, jeg har sagt samisk. Bare samisk? Det er noe som heter kvener også, men jeg vet ikke om det er det samme.
kvensk. Kvensk, ja. Kvensk, ja. Samisk, kvensk, kun to. Ja. Det er kanskje en til, men jeg er ikke så... Det er jo, Jeg vet, så er det to, ja. det er jo norsk, og så samisk, Ja. og så No, kvensk. minoritet. Ja, det er det samisk og kvensk. Nei, Det er flere. 4. 4? Er det fire? Ja, det er 4. Selvfølgelig samisk Ja, og kvensk. kvensk, ja. Det er også romane og romani, Romani. ja, Ok. som snakkes av romanfolk. Ja. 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 For mange mennesker i Norge snakker samme språk. Vet du? Det er vanskelig spørsmål. Jeg har ikke Det er jo, peiling. Har du lest på skolen? vi har lært litt om det, Men men det begynner å bli en stund siden nå. ja, Ja. vi har ikke lært så mye om det. Men skal vi gjette 70 000? Ja. 70 000 tipper vi. 70. Ja. Vi tipper. Åh, wow. Hvor mye? Er det ned? Nei, ja. ok. Da sier vi 10 da. Ja, vi sier 10 000. Ifølge Store Norsk Leksikon, det er bare mellom 16 000 og 24 000 mennesker i Norge som snakker samisk. Ja. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Øvrig snakker lulesamisk og sørsamisk. Har du hørt om sørsamisk, lulesamisk? Ja. Vi har hørt om det. Kanskje jeg har hørt om jeg kan ingenting om det. Nei, det er vel, hvor mange er det? Det er vel mange flere enn det også. Kjenner du noen som snakker samisk? Vi kjenner ingen som snakker det. Men det kan hende han ene kompisen vår kan litt. Alle samiske språk i Norge truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Ja. Det stemmer. Ja. Det er vel, de som er trua er vel egentlig ganske mange. For det er vel bare færre og færre folk som prater likt som det foreldrene og besteforeldrene gjorde. Det kan vi se i Kristiansand nå. Det er ikke mange som fortsatt prater skikkelig i Kristiansand. Det er flere og flere som bare går over til vanlig bokmål. Det er jo det som skjer også med disse minoritetsspråkene. At flere og flere, det blir litt utvasket. Ja. Ja, det blir vannet ut. Det er færre og færre som snakker det nå enn før. Så det er ikke mange som bruker samisk nå i dag. Som du sa tidligere, færre enn vi trodde. Det er flere og flere som flytter til byene også, som gjør at man blir utsatt for det språket som snakkes i byene. Og så fødes det jo færre barn i Norge, så det blir jo flere som ikke snakker norsk, men som snakker andre språk også, som kan gjøre at det påvirker. Ifølge UNESCO, nordsamisk er truet. Lulesamisk og sørsamisk er alvorlig truet. Umesamisk i Norge er forsvunnet. Er du enig i at alle urfolksminoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja. Jeg synes for min del personlig er jo ikke så mye med akkurat samisk og tenker, så for min del er det jo litt det samme, men jeg synes det er veldig dumt at folk som på en måte vil kalle seg same, at de på en måte utvanner det selv de snakker. Men det er jo bare sånn det har blitt. Det er jo, som vi sa i stad, at det er færre og færre som begynner å prate ordentlig der de kommer fra. Og det er jo det samme som skjer oppi der de prater samisk, ja. Men det er jo bare sånn det, tenker jeg. Det er ikke så mye vi kan gjøre med det. Det står jo veldig på de som kan prate, at de sender det videre, og for eksempel foreldrene sier sånn, det er sånn vi prater, og det er sånn er det. Jo, jeg er helt enig, det er veldig trist, men det er ikke så mye vi kan gjøre med det. Her i Sør-Norge er det ikke så mange som snakker samisk. Det er helst i Nord-Norge det er mest samisk, og de må beholde det da. Det er trist, men ikke så mye vi merker til. Ja, det er jo en del av den norske kulturen, eller en del av Norge, dette med samisk og samer. Så jeg synes jo definitivt vi må prøve å beholde det.
Men hvis det sånn at det ikke går an, så går det ikke an. Men vi må gi det et forsøk. Hva det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Det 3 samiske språk. Sørsamisk, lulesamisk, nordsamisk. De vet mye! Og kvensk. Kvensk og du? Ja, det finnes flere, men Idun vet mest om det. Men de 4 som ble nevnt nå, det de mest vanlige. Ok. Og du? Ja. Samme? Ja. Ok. Det faktisk samisk. Okay. Det mange samespråk, inkludert sørsamisk, lulesamisk, nordsamisk, kvensk, og romane, og romani, som snakkes av romanfolket. Hvor mange mennesker i Norge snakker samespråk? Det vel 20 000 som snakker nordsamisk. Okay. Og så det 600 som snakker sørsamisk. 600 sørsamisk? Sørsamisk. Lulesamisk og kvensk vet jeg ikke hvor mange snakker. Og du? Jeg vet ikke. Nei? Men det ikke mange. Det det som problemet, at det i ferd med å dø ut. Og det mange samiske personer som ikke kan snakke samisk, fordi de ikke blir prioritert høyt nok. Kjenner du noen som snakker samisk? Ja. Her i Kristiansand? Ja, det finnes også noen her. Og du? Ja, gjennom mamma. Ja, ok. Ifølge Store norsk leksikon, det bare mellom 16 og 20 000, det riktig, snakker samisk. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk, og resten snakker lulesamisk og sørsamisk. Alle samiske språkene i Norge alvorlig truet, eller nesten forsvinnet? Det pleide å være 5 samiske språk i Norge, og 2 av de borte. Ja. Men det vel bare nordsamisk som har det bra. Ok. Ja, det ett språk, ett av de samiske språkene som sterkest. Så det vel ikke direkte trua, men likevel så det jo en utfordring, fordi man ikke fokuserer nok på å få fram den samiske kulturen, språket. Selv om man gjør noe, så gjør man kanskje ikke nok. Fordi det jo en mørk historie, dette med det samiske i Norge. Før ble jo samene utsatt for fornorskning. Og de kunne ikke ha sin kultur, sitt språk. Lærere fikk ekstra lønn for å få samiske barn til å ikke snakke samisk. Så det jo en forferdelig historie. Og det har jo blitt selvfølgelig mye bedre, men fortsatt så henger dette litt igjen. Og det samiske folket burde få mye mer støtte og oppreisning. Men det en pågående prosess, så ifølge min og vår mening så burde det bli prioritert mer, løftet mer fram, for at det ikke skulle være noen fare for at språket blir truet. Men det en lang vei å gå, og vi skulle ønske at det kom mye mer fram. Liksom at folk kunne lære mer om det samiske folket, kulturen, språket, og at samene kunne få mer støtte og mer forståelse. Fordi fortsatt finnes det diskriminering, rasisme, som vi absolutt synes veldig trist og vanskelig. Og det burde ikke være sånn. Så det ikke akkurat trua, men det mange utfordringer som vi burde klare å gjøre noe med. Ifølge UNESCO, nordsamisk truet. Lulesamisk og sørsamisk alvorlig truet. Det også umesamisk. Har du hørt om umesamisk? Ja, men det snakkes bare i Sverige. Umesamisk i Norge forsvinnet, dessverre. Så mitt neste spørsmål
Er du enig i at alle urfolksminoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja, absolutt. Det mener vi absolutt. Du støtter, ja? Du Ja, støtter, veldig, med hele hjertet. Kjempebra. Og hvorfor? Det er vår urbefolkning, det er en fantastisk kultur. De har vært urettferdig behandlet. Det er på tide at de får den respekten de fortjener. Vi burde jo klare å gjøre noe med dette. Det er trist og tragisk at et fantastisk kulturelt folk har blitt undertrykt i vår moderne stat. Dette må vi gjøre noe med. Jeg synes det er viktig at det gjenreises egentlig at disse språkene får leve igjen. Nei, de snakker jo mer. Ja. Det er viktig å fokusere på. Det er fint at du tar det opp. Ja. Kjempebra. Tusen takk. Det måtte komme en utenfra for å ta opp dette spørsmålet, for jeg tror kanskje ikke alle er like opptatt av det som deg da. Og vi er også opptatt av det, så det er fantastisk at du... Fordi jeg elsker språk. Jeg snakker mange språk, inkludert walisisk, som snakkes i Wales. Storbritannia, Wales. Minoritetsspråk også i Wales. Det er bare 17,8% av befolkningen i Wales snakker walisisk. Dessverre. Så jeg vil gjerne støtte urfolksminoritetsspråk over hele verden. Ja, fint. Kjempebra. Hva er det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Jeg er samisk. Ja, altså samisk er hele gruppa. Forskjellige typer språk. Det er lulesamisk, og så er det noen andre typer språk som er samisk. På de forskjellige stedene i Norge de bor. Hvor mange forskjellige samiske språk? Vet du? Nei, det er på grunn av hvor de bodde i Norge. Fordi noen bodde på denne siden her og sånt. De bodde forskjellige steder. Har du lært på skolen? Ja, vi har hatt det på skolen, ja. Pleier å ha dette hvert år på samenes nasjonaldag. For samisk som minoritetsspråk i Norge? Ja, så du kan kategorisere det som... Du kan bare si samisk, ja. Ja, det er bare nasjonalspråket på en måte. Det er et av de nasjonale minoritetsspråkene. Faktisk, det er 4 nasjonale minoritetsspråk i Norge. Ja. Samisk. Kvensk. Ja, kvensk, ja. Det er en type samisk, ja. Nei. Forskjellig. Ja, men de er samer alle sammen, er det ikke? Forskjellig. Samisk og kvensk ulike. Ja, de er ulike. Ja, ulike. Vi har samisk, kvensk, romanisk og romani. Romanes og romani. Ja, det kan godt være, ja. Anerkjent som det nasjonale minoritetsspråket. Ja, du har rumenerne som ble tatt sånn på 40-tallet. Ja, nettopp. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk, vet du? Det er ikke veldig mange, men det er... Ikke mange? Ikke veldig mange. I hvert fall det blir mindre og mindre for hvert år. Mindre. Det var mer før, men etter fornorskinga så ble det mindre og mindre. Kjenner du noen som snakker samisk? Nei, jeg vet om noen som er samisk, men jeg vet ikke om noen som snakker det. Og du? Nei, ingen er samisk. Bare som jeg vet om. Ingen? Nei. Ja, ingen er kjenner som snakker om. Så vet du hvor mange mennesker snakker samisk? 20 000 ish. 20 000? 20, kanskje? 20 000, ja. Også. Kanskje, jeg vet ikke. Ja, ifølge Store Norske Leksikon, det er mellom 16 000 og 24 000 mennesker snakker samisk. Ja. Omkring 90% av dem snakker nord-samisk, og resten snakker lulesamisk og sørsamisk. Er alle samiske språk i Norge enten truet, alvorlig truet,
eller nesten forsvinnet. Tror nesten alle er på ytringstrua på en måte. Ja. At veldig mye hva heter det? Fornorsking. Ja, at på 1900-tallet så tok nordmenn og liksom separerte par fra rumenske eller samiske familier og tvang dem til ikke kunne lære språkene sine på skolen. Og på en måte tvang dem til å være norske da. Hvis de skulle ikke være samiske, de skulle være norske, og de skulle snakke det norske språket på skolen og sånt. De fikk ikke lov til å snakke det samiske språket. De snakker samme språk på skole. Nei, det var ikke lov før. Så de synes at alle samme språk i Norge er truet? Ja, alle er truet, ja. Ja, så klart. Det er vel sikkert en del sånne nylig at det kom ut kampanjer for å få opp, altså at du for eksempel kan ta samisk språk på skolen eller noe for å lære deg mer, så språk ikke dør ut. Sånn som for eksempel nynorsk, at det blir mindre og mindre folk som snakker nynorsk, og de har nynorsk i skolene for å opprettholde språket. Så flere folk snakker da. Ja, det er som de sier, de blir truet av de mindre som prater det, og lærer det på skolen, så det er hvis ikke du blir født inn i en familie som snakker det, så kommer du ikke til å lære det. Faktisk, ifølge UNESCO, nordsamisk er truet, sørsamisk og lulesamisk er alvorlig truet. Har du hørt om umesamisk? Tror jeg har hørt navnet før. Ja. Umesamisk i Norge er allerede forsvunnet. Så neste spørsmål er du enig i at alle minoritetsspråk i Norge bør beskyttes og fremmes? Jeg synes det er viktig at man opprettholder språk, i hvert fall eldgamle språk som har blitt snakket i mange tusen år, og som i hvert fall etter fornorskningen, for å liksom gi tilbake igjen da, for hva de har gjort mot de folka, for rumenerne og samene. Og som for eksempel nynorsken på skolen og hjelper de å opprettholde dette, så språket liksom ikke dør ut. Ja, samme som han sa, jeg er enig med at vi burde opprettholde og ikke la det gå, for de er jo de som, de er egentlig mer norske enn oss, for de har vært i Norge lenger enn oss. Eller, i hvert fall, de er jo urfolket, de er Norge. Så det burde ikke forsvinne, det burde være som det er. Eller det burde opprettholdes og læres mer om, så at ikke folk vet hva folk kan snakke på skolen og med venner og sånt. Jeg er helt enig. Det er viktig at de opprettholder for eksempel nynorsk, at de holder på skolen, og i hvert fall holder på de gamle språkene som respekt som er norske da, eller det gamle utspråket vårt. Hva er det nasjonale minoritetsspråket i Norge? Samisk? Jeg tror det er samisk. Jo, det er samisk. For samisk? Jeg tror det er sånn kvensk og... Kvensk? Ok, ja. Det er jo, jeg vet ikke. Ja. Men det er samisk som er størst, liksom. Ja. Samisk, kvensk. Bare to? Altså, ja, jeg tror det bare er de to. Ja. To? Ja, jeg tror det. Okay. Og faktisk, det er 4. 4? Ja, 4. Samisk. Ja. Ja, selvfølgelig. Kvensk, selvfølgelig. Også romanes. Ja, rumensk. Og romani. Språk til morgenfolk. Hvor mange mennesker i Norge snakker samiske språk? Oi. Det aner jeg ikke. Men det er jo veldig få samiske som kan snakke samisk, er ikke det egentlig? Eller? Veldig få i vår generasjon. Ja. Så det er sikkert bare sånn... Det dør litt ut, på en måte. Jeg skulle si sånn 200 000 eller noe sånt. Eller er det mange? Det er sikkert... Nei. 200? Det er sikkert supermange. Nei, det er supermange. Nei. Sånn 70? Ja. 70 000? 70 000. 70 000? Ok, vi utgir på 70 000. 70 000. Wow, ok. Nei! Vi kan ingenting. For mange. Det er bare mellom 16 000 og
24 000 mennesker Oi, det er veldig, ja. i Norge snakker samisk. Ja. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk. Det øvrige snakker sørsamisk og lulesamisk. Alle de samiske språkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Ja. Ja. Det er vel kanskje bare de eldste generasjonene som snakker samisk, kanskje. Ja. Ja, men jeg føler også det er liksom de yngre liksom begynt å lære det på skolen Ja, igjen og kanskje, sånt, liksom. kanskje. Men jeg tror nok det er trua språk, ja. Ja. Ja, det tror jeg. Hvilke språk truet? Jeg vet ikke. Alle. Alvorlig truet? Jeg vet ikke, alvorlig truet. Eller nesten forsvunnet? Nei, jeg vet ikke. Nei. Nordsamisk truet ifølge UNESCO. Både lulesamisk og sørsamisk alvorlig truet. Samiske i Norge forsvunnet. Ja. Udød. Ja, den er borte. Er du enig i at alle urfolksminoritetsspråkene i Norge bør beskyttes? Ja, det er vi. Ja, det er vi. Og fremmes? Ja, det burde jo bevares. Ja, nei, jeg er enig. Jeg synes det er veldig trist at det er dødd ut, liksom. Så Ja, enig. Okay. Ja. Hvorfor? Fordi det er jo veldig trist hvis det er jo på en måte Norges historie, så hvis det skal bli trua på den måten og bli helt dødt, så er det jo veldig dumt. Vi mister jo liksom kulturarv og sånne ting. Kjenner du noen som er samisk? Nei. Nei. Dessverre. Eller kvenske? Nei. Jeg kjenner en som er kvensk og en som er samisk. Men de har ikke kulturen da. De bare har det i blodet. Jeg vet ikke hvordan man sier det. Ja. Hva er det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Samisk, det må være samisk, ja. Må i hvert fall samisk. Samisk. Vet du? Det er du? Jeg vet ikke. Det er samisk. Kvensk. Kvensk? Ja. Har du hørt om kvensk? Nei. Nei? Ikke jeg. Ok. Nei? Nei. Ok. Romani også, som snakkes av romafolket. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Mindre enn 100 000. 100 000. Under 100 000 i hvert fall. Ja. Så 50 000. Så stjeler du mitt svar. 50 000. Og 40 000. 40 000. Ifølge Store norsk leksikon, det er bare 16 000 og 24 000. Omkring 90% snakker nordsamisk, og resten snakker lulesamisk og sørsamisk. Alle samiske språkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. det er jo et trua språk. Samisk i hvert fall. Siden det er så få som snakker det. Og det blir bare mindre og mindre. Mindre, ja. Så jeg vil jo si det er trua. Kjenner du noen som snakker samisk? Nei. Nei? Men jeg kjenner ingen, nei. Nei, jeg kjenner ingen. Ifølge UNESCO, nordsamisk er truet, lulesamisk og sørsamisk er alvorlig truet. Har du hørt om umesamisk? Nei. Umesamisk i Norge er forsvunnet. Er du enig i at
alle urfolksminoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes. Altså, jeg har ikke tenkt å lære meg samisk for å bevare språket deres, men jeg for at de skal kunne snakke sitt språk da. Du enig? Ja. Okay. Hva det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Så vidt samisk? Samisk det er et språk som Minoritet ikke det lite. Smått. Minoritet smått. Samisk. Ja, samisk må være... På samisk? Ja, jeg tror jeg kommer ikke på noe flere. Ok, faktisk det 4 minoritetsspråk språk i Norge. Ja. Samisk, selvfølgelig. Kvensk. Kvensk, ja. Ja, kvensk. Ja, har du hørt om romanes? Nei. Romanes. Romanes? Ja, romanes, som snakkes av romanfolk. Romani og romanis og romani. Romani. Ja. Nei, jeg har ikke hørt det. Nei. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Vet du? Det vet jeg ikke. Det var et godt spørsmål. Det kanskje ikke så mange. Har du lært noen ting om samisk på skolen? Ja, vi har lært masse, men det jo mange år siden. Jeg pleide å lære om samene på nasjonaldagen deres. Men hvor mange, det vet jeg ikke. Jeg gjetter... Du fra Nordland? Ja. Nordland? Nord-Norge. Nord-Norge på... Senja. Senja. Troms? Ja. Troms? Midt-Troms. Midt-Troms. Så det mange som snakker samisk? Ja, det det. Kjenner du noen som snakker Kjenner mange. samisk? Mange? Mange. Ok. Så du vet hvor mange mennesker snakker samisk i Norge? Nei, det vet jeg ikke. Kanskje, skal vi gjette? Jeg gjetter 40 000, jeg vet ikke. Det kanskje må være mer eller mindre. Det et vanskelig spørsmål. Hva gjetter du? Minst 40 000. Nei, mindre. Oi, ifølge norsk leksikon, det bare 16 000, mellom 16 000 og 24 000 mennesker snakker samisk. Omkring 90% av dem snakker nordsamisk, og resten snakker sørsamisk og lulesamisk. Det mye snakk om at det blir mindre og mindre folk som snakker samisk. Dessverre. Så alle samiske språkene i Norge alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Ja, det går jo nedover. Det gjør det. Det går nedover. Det gjør det. Ifølge UNESCO, nordsamisk truet, sørsamisk og lulesamisk alvorlig truet. Har du hørt om Ymme-samisk? Ymme-samisk? Ja, Ymme-samisk. Nei, jeg har ikke hørt den dialekten. Ymme-samisk i Norge forsvunnet. Har det? Ja, forsvunnet. Kanskje derfor ikke vi har hørt om det? Ja, det kanskje det. Kanskje derfor vi ikke har hørt om det? Nei, det Så du enig i at alle urfolksminoritetsfolk i Norge bør beskyttes og fremmes? Absolutt. Det jo viktig å bevare språket da, og det å bevare historien til samefolket da. Og kulturen kanskje? Ja, og kulturen absolutt. Vi har jo samisk nasjonaldag i februar. Så vi snakker jo om samene hvert år, og det jo en dag for å hedre dem på en måte. Nei, jeg tenker det viktig, men det vanskelig også kanskje, for flere går mot de store byene, som mer, da
er litt vanskelig å holde ved like. Da. Så Norge har et generelt problem med å få folk til å få litt spres utover landet. Og da er det kanskje mye vanskeligere derfor. Hva er det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Altså, minoritetsspråk i Norge blir jo mer samisk. Samisk? Ja, så den bor jo lenger opp i nord. Ja. Mens her snakker vi jo bokmål, da, som er mer standard norsk. Ok. Kun samisk? Ja, det er vel det eneste som er en minoritetsgruppe i Norge. Det tilhører også Finland og Nord-Sverige. Altså, det eneste som er akseptert fra regjeringen er jo samisk, men det er jo masse dialekter da. Men samisk er det eneste minoritetsspråket. Og du? Ja, det blir vel det samme som han sier, som jeg vet om, ja. Har du hørt om kvensk? Kvensk? På skolen? Ja, kvensk. Jeg har hørt det ordet. Ja, det har ikke jeg. Ja, kvensk. Ja. Romani? Nei? Romani har jeg hørt om. Ja. Ja. Så det er 4 nasjonale minoritetsspråk i Norge som er anerkjent av den norske regjeringen. Så mange mennesker i Norge snakker samisk. Jeg vet ikke engang hvor mange samer vi har i Norge nå. Nei, det setter oss litt i spotlighten her. Vi burde egentlig vite det. Familien min er jo også samisk, så jeg har jo flere i familien som er samisk, så jeg burde egentlig vite det. Jeg også har samisk familie lenger bak, da. Ja. Så hva synes du? Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? 40 000, eller? Ja, det gjetter. 40 000? Høyere. Høyere enn 40 000? Ja, jeg hadde kanskje gjettet høyere. Jeg hadde tenkt å si sånn 100, ja. Er det mye? 100 000? Ja, hvis du legger deg der, så kanskje en av oss er i nærheten. Kanskje det er for mange, jeg vet ikke. Okay. Ifølge Store norske leksikon er det bare mellom 16 000 og 24 000 mennesker i Norge snakker. Da bomma du noe jævlig. Jeg bomma veldig. Omkring lite prosent av dem snakker nordsamisk. Har du hørt om nordsamisk, lulesamisk, sørsamisk? Ja, vet ikke forskjellen på dem, men vet at det er forskjellige holdt på å si dialekter, da, blir det vel? Forskjellige. Ja. I virkeligheten, nordsamisk, sørsamisk, lulesamisk og andre samespråk er forskjellig enn hverandre. Så forskjellig språk, ikke dialekt. Ja. For eksempel, mennesker som snakker nordsamisk ikke forstår mennesker som snakker sørsamisk. Alle samespråkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Jeg vil nok tro at det er alvorlig trua, ja. Alvorlig? Ja, det vil jeg tro. Alle samespråkene? Ja, det vil jeg tro. At det er på vei til å dø litt ut, ja. Fordi? Sikkert fordi at mye gikk tapt under den tida der hvor det var tabu å være samisk, og det skulle, holdt på å si, fjernes, da. Og at mye gikk tapt da, og at det er vanskelig å skulle hente det inn igjen. Ja, jeg vil jo tro det. Det var jo sett ned på i så lang tid, og det er ikke noe jeg har hørt om. Når jeg gikk på skolen, så var det ikke så mye om det, og vi ble ikke lært noe spesielt mye om det heller. Så det vil jo ikke fremme noe forbedring på den måten. Ifølge UNESCO er nordsamisk truet, lulesamisk og sørsamisk er alvorlig truet. Det er språk til umesamisk. Har du hørt om umesamisk? Nei. Umeå i Sverige. Ja, det har jeg hørt om. Umesamisk i Norge er forsvunnet. Er du enig i at alle samespråkene i Norge bør beskyttes
og fremmes. Ja, det jo en viktig del av norsk historie og kultur. Så jeg synes at det burde kanskje, nå vet jo ikke jeg hvor mye som gjøres da, men at det burde gjøres mye for å ta vare på det og lære det bort og ja, bringe det videre da. Så du enig? Ja, enig. Ja. Og du? Ja, det burde bevares og ta vare på den kulturen vi har i Norge. Det synes jeg. Hva det nasjonale minoritetsspråkene i Norge? Noen idé? Jeg tror det samisk. Samisk, ja. Det det første jeg kommer på. Ja. Bare samisk? Samisk, kvensk. Kvensk, ja. Så har du, altså det mange ulike minoriteter i Norge nå da, men de... Nasjonale minoritetsspråk som anerkjent av den norske regjeringen. Ja. Det kun samisk og kvensk i så fall. Samisk, kvensk. Kun to. Omtrent. Som nasjonale. Ja. Og du? Jeg vet ikke. Vet ikke? Nei, jeg vet ikke om det flere. Har du lært om nasjonale minoritetsspråk på skolen? Jo, jeg har vært innom det, både samisk og hørt om kvensk i tillegg. Men det de to store i hvert fall som anerkjent, men det finnes jo mange forskjellige ulike varianter av samisk igjen. Ja, det gjør det. Dialekter innenfor samisk og dialekter innenfor kvensk. Ja. Ikke sant? Ja. Sjøsamisk, nordsamisk, sånne ting. Det jo forskjellige språk også, ikke bare dialekter. Ja, du har lulesamisk som veldig forskjellig, men det nordsamisk som mest brukt da. I virkeligheten, det fire. Det fire nasjonale minoritetsspråk. Samisk, det alle riktig. Kvensk også. Romani. Ja, det ikke. Og romani, som snakker av romanfolk. Ja, stemmer. Romanfolk, ja. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? Vet ikke. Nei, jeg vet ikke. Det ble bare å gjette. Det 100 000 i Oslo. 100 000? Ja, altså i Oslo. Av som samisk, jeg vet ikke om de prater samisk alle sammen. 100 000? Nei, i Oslo som, det pleier å være rundt det tallet i Oslo av samiske mennesker som bor, men de prater ikke samisk alle sammen. Så det piper kanskje 50 000 stykker, ja. 5-0? 5-0. Ok, 50 000. Ifølge store norske leksikon det bare 16 000, mellom 16 000 og 24 000 mennesker i Norge snakker samisk. Alle de samiske språkene i Norge enten truet, alvorlig truet, eller nesten forsvunnet. Jeg tror det samiske språk jo trua av influens fra andre språk, akkurat som norsk trua av engelsk på mange måter. Så vil sikkert det samiske språket være det også, men det jobbes jo veldig godt i mange kommuner og mange områder for å fremme det samiske språk, og også dialektene innenfor samisk. Jeg kjenner ikke til kvensk eller romani og sånne ting, men i hvert fall i det samiske så jobbes det jo veldig godt med blant annet å fremme språket gjennom lydbøker, litteratur og TV og så videre. Så jeg føler nå at språket får en større plass enn det hadde for 30 år siden, for eksempel. Jeg tenker akkurat det samme. Det det samme. Bare nikker, ja. Ifølge UNESCO nå samisk truet både lulesamisk og søsamisk alvorlig truet. Har du hørt om umesamisk? Nei. Umesamisk forsvunnet i Norge. Ja. Så mitt neste spørsmål til dere dere alle enige i at alle minoritetsspråk i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja, selvfølgelig. Vi må ta vare på historien Ja, og enig. språkene. Ja. Helt enig. Hvorfor? Jeg synes det viktig å ta vare på alt som har med kulturelt betingede ting
spesielt sånn som samisk kultur og alt. Og mye av det er jo bare gjenfortalt, ikke nedskrevet. Og da er jo språket viktig å bevares. Jeg tenker jo på å ta vare på det kulturelle mangfoldet, altså det originale vi har fra landet vårt. Jeg synes det er fint. Jeg er veldig enig. Det har jo med identitet å gjøre også. At de som snakker språket på en måte føler seg verdsatt, og det sier noe om identiteten deres. Kulturarmen deres. Språk har jo mye med kultur å gjøre. Historie fra gammelt av blir jo gjenfortalt mest riktig på originalspråket. I det øyeblikk man oversatter, så forsvinner noe av historien. Så ja, helt enig. Hva det nasjonale minoritetsspråk i Norge? Ja, vet du hva, det er vanskelig å si. Jeg vet ikke helt, jeg. Vet ikke? Det er bokmål, vel, sikkert, ikke sant? Tenker jeg på... Minoritet? Ja, minoritet. Språkene som snakkes av mindretall. Befolkningen? Nei, det blir vanskelig. Nei? Jeg vet ikke. Nei? Har du lært om nasjonale minoritetsspråk på skolen? Har du det? For jeg, vet du hva? Nei? Er det Afrika kanskje? Jeg vet ikke. Nei, nasjonale. Nasjonale? Ja, ikke fremmedspråk. Ikke fremmedspråk. Det er 4 nasjonale minoritetsspråk. Samisk, kvensk, romanes og romani. Som snakkes av romanefolk. Kjenner du? Nei. Veldig lite. Jeg har hørt om samisk, at det er mangfold i samisk. Det har jeg hørt om. Men at... Nei. Hvor mange mennesker i Norge snakker samisk? I hvert fall mindretall. Det er veldig lite. Det er ikke mange. Ja. Og jeg vet at de ønsker å forstørre det, at det blir mer som snakker samisk. Så hvor mange de tenker på? 5-6 tusen. Kanskje 5-6 tusen. 5-6 tusen. Ifølge store norske leksikon det bare 16 tusen. 16 tusen, ja, det har vært for. 16 tusen og 24 tusen. Ja, ok. Altså, det er veldig ukjent tema for meg, så det blir veldig vanskelig. Har du hørt om nord-samisk, lule-samisk, sør-samisk? Nei. Nei? Alle samiske språkene i Norge enten tyet, alvorlig tyet, eller nesten forsvunnet. Det er det, hvis du snakker om at det er enten 16 000, eller litt over ca. 20 000. Så ja, det begynner å bli forsvunnet, ja. Det blir mindre og mindre. Mindre og mindre? Ja. Hva synes du? Jeg er helt enig. Jeg tror de kommer til å forsvinne. Er du enig i at alle nasjonale minoritetsspråkene i Norge bør beskyttes og fremmes? Ja. Ja, det bør fremmes i hvert fall, beskyttes, ja også. Men jeg tenker det må bli ganske høyt om det, tenker jeg, for at man skal bli hørt. Man hører litt i TV-en, man hører litt av og til i media om, i hvert fall i forhold til samiske folk, som jeg hørte. Men fortsatt det er for lite. Mye mer burde vært snakk om det. Bør fremheves litt mer. Mye mer, hvis den skal bli større tall, da. Og ikke forsvinne helt. Egentlig det samme.